Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Clash Royale. Men la oss utfordre linselusene, så prøver vi. Ok, vi har blitt godtatt. Vi spiller mot Mefsons, og dette her er... Hva er dette? Kampen begynner. Vi bruker den. Sånn, og så... Ja, vi må bruke Zap der. Veldig viktig. Oi, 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 vi må bruke den der, bare for å teste det der. Det var ikke nytt dekk. Hex er veldig viktig å bruke. Ja. Dette er nytt. Jeg trodde at jeg kunne velge mitt eget dekk, men det kunne jeg ikke. Lykke til med en hashtag tommel opp. Veldig viktig det. Skal vi se. Vi kjører den der. Og så... Oi, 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 det lagger. Big lag. Holy shit. Ok, hvis vi da setter den der. Så setter vi den der. Sånn. Burde det her gå greit, zap. Kibum. Og så freezer vi den der, bare fordi vi vil ha den i tide. Der. Håper den gjør jobben sin. Der kommer han med en potion. Ok, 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 ok. Tenk, tenk. Da kjører vi to Inferno-drag her. Dette her. Ja, alle, jeg har jo ikke Inferno-draget selv. Så for meg så er det veldig morsomt å kunne teste Inferno-draget. Vi bare setter en pil her, fordi jeg vil ikke ha de på min side. Oi, oi, oi. Hva gjør vi nå? Ok, vi setter ut det nye kortet som er der. Jeg husker ikke navnet på den, men vi setter hvertfall Hex på... nei, han kjører en sånn igjen da. Ok. Ok, ok. Vi kjører den der. Den der, den der, den der, slik, sånn bare for den hoggeriden der går vekk. Sånn. Da fikk jeg i hvert fall tatt bort den. Nå klarer jeg jo ikke snakke, holy shit. Ok, vi venter med Inferno-draget. Så hvis vi da kjører Hex i her, og så kjører vi Trollmann, og så Inferno-draget foran hvis planen går som det skal. Bra spilt. Ok, tusen takk for det. Og så er det bra gjort. Så hvis vi da setter den der. Setter vi den foran der. Setter vi den der. Goblin. Sånn. Nei, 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 nei. Det der skulle ikke jeg ha gjort. Oi, ja, han tok hele greia. Ok, greit. Vi setter hoggeridet der. Vi setter da den der. Så lenge hoggeriden går vekk, så er jeg fornøyd. Setter vi den opp der. Og så setter vi bare en zap der. Kubium. Vi bare pusher litt der. Sånn. Han tok ut det der. Det er greit nok det. Rusher vi bare på han litt grann der. Sånn. Kommer han den der, det er greit. Zapper vi den sånn. Ok, så gjør vi bare slik. Bra spilt. Bra spilt. Nice. Bra spilt. Nå vet jeg hva som skjedde. Jeg hadde så klart huket av kronekamp, eller hva det heter, utfordringen. Så nå skal dekket mitt i hvert fall fungere. Så da er vi bare ventet på folk som skal godta her. Så det er et eller annet bugga her. Så la oss bare kutte der. Hoppe ut der, og så inn der. Og så prøver vi igjen. Skal vi se. Vi kjører, for vi hadde jo denne kroneduellen, vet du. Så vi skal vennskapkamp. Hva skjedde der da? Beklager, serveren er ved likehold. Vi må vente i 15 minutter. Why? Hvorfor går serveren ned? Nei, å nei. Ja, ja. Sånn er det. Sånn er det. Da blir det bare en kamp da, i stedet for to. Fordi jeg har dessverre ikke tid å filme litt mer akkurat nå. Så jeg beklager for korte video, men jeg håper dere likte det. Ta og like denne videoen her med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi da kan du bli en del av linseluser. Og det er alltid gøy, er ikke det? Ha en fortsatt fantastisk fin dag. Ha det bra!